Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. I dag så tenkte jeg at jeg skulle fortelle dere litt sånn morsomme fakta, som kanskje ikke så veldig mange vet om, eller som egentlig alle vet om, men som jeg kanskje ikke har tenkt over at folk vet om, hva vet du om jeg? Men i alle fall, nummer 1. Jeg er nazi på Snapchat Streaks. Det trodde jeg faktisk aldri jeg skulle si i det hele tatt, men mitt tips, aldri start en streak med meg. Altså, jeg blir helt sånn, sender meldinger og bare sånn, oh my god, du må sende meg snap nå. Altså, det er sånn jeg sendte meldinger til venninner og bare sånn, seriøst, hvis du ødelegger den streaken her nå, så er vennskapet vår over. Jeg mener jo ikke det, men det er liksom, så nazi er jeg på streak. Den lengste streaken min per dags dato er på rundt sånn 130 dager, cirka. Moralen er ikke starte en streak med meg. Altså, det fører ikke noe bra med seg. Nummer to, det er første gangen jeg møtte på en av dere amazing seere, så var jeg sjukt starstruck. Jeg var starstruck. Hvordan hun hadde det, det vet jeg ikke, men i alle fall, jeg turte ikke å gå bort. Så jeg drev på Snapchat og bare sånn, her der. Jeg fikk helt sånn, oh my god, jeg vet at hun der ser på det jeg legger ut. Shit, jeg turte ikke å si hei, så jeg gikk på benet en gang. Vi var jo på, altså Hamar er et lite sted, og jeg var på Hamar den dagen. Og vi møttes da flere forskjellige steder, så det var egentlig sjukt brøtt. Og jeg ble like starstruck hver eneste gang. Så jeg gikk forbi av det en gang, og jeg bare sånn, herregud, hva er feil med meg? Jeg håper ikke at det er noe som skjer igjen. Men det er faktisk en videre ting. Jeg er faktisk livredd for og arrangere meetups, på grunn av at jeg er livredd for at jeg skal bli starstruck igjen. Altså, jeg vil veldig gjerne møte dere som ser på, men få helt nøya. Jeg får nesten hjertebank bare å snakke om det her, liksom. Åh, guri! Ikke jeg, til dere, men fordi jeg bare blir helt sånn, oh my god, det er noen som ser på det jeg legger ut. Altså, etter at jeg, nå har jeg holdt på med YouTube siden april, og fortsatt så er jeg liksom, folk ser på episoden mine. Altså, det er jo bare en positiv ting, for det betyr jo at jeg er nede på jorda. Altså, jeg anser meg ikke som sånn up high og mye bedre enn alle andre. Altså, det jeg gjør er noe jeg har lyst til å drive med. Jeg legger ut spill som jeg har lyst til å spille, som jeg har lyst til å vise dere, som jeg har lyst til å dele med dere. Jeg legger ut bilder, jeg legger ut, ja, speed builds, sånn at dere kan se hva jeg driver med. Jeg legger ut bild på galleriet. Altså, det jeg deler er det jeg vil dele med dere. Er det noe jeg har en rar fascinasjon av, så er det skummelt og Halloween. Jeg er ikke glad i sånn skvetteskummelt, sånn som The Ring og Sov og alle dere filmene der. Please, jeg har ikke lyst. Men Addams Family og tv-serien Penny Dreadful og Frankenstein og Dracula og I love it! Og videre så elsker jeg også å kle meg ut. Jeg vet ikke om det er på grunn av at jeg da føler at jeg er en annen person enn den jeg egentlig er, at jeg da får en annen karakter. Når vi for eksempel har barnas lørdag på jobb, så synes jeg det er helt fantastisk gøy å være med på det, fordi da har jeg muligheten til å kunne kle meg ut. Når det her startet, det vet jeg ikke, men er det en kostymfest, så er ikke jeg vant til å be å kle meg ut. Og jeg har faktisk tenkt på den dagen jeg ble 30, så la en kostymefest! Men da er jeg fortsatt lenge igjen, så det er langt frem i tid. Når jeg var liten, så ble jeg bitt av en hest bak ene øret her, så jeg har fortsatt et hakk bak øret på grunn av det. Og som barn så passet søsteren min og jeg, vi passet på nabodama sine hester, fire stykker. Det ble jo fort slutt på det, men jeg var jo ofte med hun
mamma og hjelper i stallen litt utover når søstra mi ikke var med. Men altså, hvis hun for eksempel skulle bort, så ble da søstra mi med for å da være med på rutina her. Men uansett, jeg ble da livredd hester etter at jeg ble bitt av hesten, fordi det var en hest som skulle, den skulle hyperste opp til en konkurranse, sånn løpespennende, da vi løper rundt omkring som folk redder på. Jeg husker ikke hva det heter akkurat nå, men etter det, jeg ble livredd hester, fordi du vet ikke hva de er i stand til å gjøre. Allikevel så var jeg da med i Pennyklubben. Det er jo da et sånn bokklubb som var veldig populær når jeg vokste opp. Jeg selv ville egentlig være med i TL-klubben. Det var litt mer sånn jentete greier som du fikk med i pakken der, mens i Pennyklubben så var det litt, altså det var bare sånn hestefokus. Men jeg fikk ikke lov faktisk til å bli med i TL-klubben. Da ble jeg da med en hesteklubb som jeg egentlig ikke likte, men jeg fikk takk og lov til å melde meg ut etter hvert. Fordi det var ikke gøy også. Det var å lese om hester når du er livredd for det. Jeg anbefaler ikke det altså. Det veldig mange er overrasket over, er at jeg spiller ikke noe som helst sims utenfor det jeg legger ut på YouTube. Faktisk. Det hender seg at jeg stikker innom, men det er på en måte så unaturlig for meg nå å sitte og spille uten å snakke. For det har blitt rutin for meg å sitte og spille, og samtidig skal jeg fortelle hva som skjer. Jeg har faktisk, jeg må sitte og konsentrere meg skikkelig for å ikke gjøre det, for jeg holdt faktisk på å gjøre det en gang. Da satt jeg her med samboeren, og jeg tenkte jeg skulle spille, for jeg kjeder meg en kveld. Og så var jeg på vei til å begynne å fortelle. Så det var sånn, ok, jeg tror ikke han hørte det der jeg sa så veldig mye, men det går jo bra, men åh, herregud, så fløyt. Selv om jeg sitter konstant på telefonen, altså det er sånn snakk om at jeg man kanskje lader 2 eller 3 ganger i løpet av en dag, så svarer jeg sjelden på telefonen anrop. Altså, jeg vet ikke helt hva det kommer av, men jeg er ikke glad i å snakke på telefonen. Men sender du meg en sms, eller melding på Messenger, eller Snapchat for den sikkert, så svarer jeg instantly. Altså det er sånn, instantly. Og det har sikkert noen av dere merket at jeg svarer sjukt fort på, når dere kommenterer på videoene mine. Men det kan jeg forklare noen, og det er på grunn av at jeg har en sånn add-on, som gjør at når dere kommenterer så får jeg varsel med en gang, så er det bare for meg da å trykke på dem, så kommer jeg da rett inn. Så derfor så er det liksom freakishly fort noen ganger at jeg svarer. Så det er ikke noe hokus pokus eller noen ting sånn, det er bare jeg som har da den varselgreia. Men uansett, ikke ring meg. Altså det er ikke noe bytt engang, jeg svarer ikke. Altså det eneste jeg svarer er stort sett hvis jeg venter på en telefon, hvis det er samboeren eller pappa. Det er egentlig det eneste jeg svarer, ellers sender meg melding. Det er ikke noe vits med mamma. Jeg er jo elendig på geografi. Hvis du forteller meg at du har vært på, jeg vet ikke hva vi skal ta på, som eksempel, for jeg er så dårlig i geografi. Altså jeg vet liksom hvor Trondheim er, og sånn cirka hvor Tromsø er, og Kristiansand og de store byene, men det er sånn, hvis du kommer tett steder til meg, sånn Holmestrand for eksempel, jeg vet at det er liksom ned der et eller annet sted, men aner ikke hva som er i nærheten. Altså, er det i nærheten av Skien? Er det i nærheten av Moss? Er det, ja, Moss vet at det er andre siden av Oslofjorden, men det er sånn, er elendig på geografi. Men allikevel, altså, jeg har jo alltid vært sånn der face of fears og alt det der. Så jeg valgte da på videregående å begynne på reiseliv, der du må kunne geografi. For å si det sånn, jeg ble ikke lenge der. Jeg strøyk på geografiprøven vår. Jeg ville nok mest sannsynligvis vært verdens verste reiselivskandidat. Men ironisk igjen da, jeg elsker å reise. Men det må bare være det dere vet hvor det er. For eksempel så trodde jeg at Brasil lå ved siden av Frankrike. Så god er jeg i geografi. En siste ting da, som folk ikke vet veldig godt om meg, men som jeg egentlig synes er veldig overraskende, for jeg legger ikke noe skjul på det. Jeg er en strikker.
Og veldig mange tenker at strikking for gamlinger, liksom. Altså, det sånn veldig pensjonist-greier, liksom, som bestemora mi sitter og strikker og blablabla. Bla, bla. Men altså, seriøst da, må vi, altså, Dorte Skappel og hun der Line Langbo har jo gjort strikking populært for unge mennesker. Altså, hva dealen? Om jeg vil sitte og strikke, så trenger ikke jeg å få slengt bestemor etter meg da. Det får jeg veldig ofte, for å si det sånn. Og jeg strikker jo ganske mye til meg selv. Jeg strikker ganske mye fine plagg til meg selv. Så når jeg har fått spørsmål om, åh, hvor har du kjøpt den? Så bare, vet du hva, den jeg strikker selv. Så ta opp en pinne din og kjøp til garn, så får den sånn selv. Altså, hjemmelagd mye bedre enn fabrikklagd. Jeg kan jo ta fram noe av det jeg har strikket de siste årene. Det er mye mer enn det her, men det var bare det små enkle som jeg fant sånn fort. Så jeg strikket jo da tøffler til meg selv. Jeg elsker de her, jeg har ikke faktisk brukt dem så veldig mye, men de er veldig gode og varme. Det er jo da 100% ull, og det får du nesten ikke tak i lenger. Og de også gikk jo kjempefort, det var en kveld, så var det ferdig. Per sopp da, selvfølgelig. Jeg har også strikket de her, og de også er jeg egentlig veldig glad i, for de er veldig kule. Bak her, nå ser det ikke så veldig godt på det bildet her, men det er en sånn der strukturstrikk nedover her, som gir en veldig kul detalj. Jeg skal prøve å strikke det en gang til, en litt mindre størrelse, fordi det er litt grann store til meg. Og da heller da velger ensfarget, for da tenker jeg kanskje at strukturen i sokken kommer mye bedre fram. De vottene her, de er jeg sykt glad i. De strikket jeg på en kveld. Igjen, hver vått. Og så er de tova, så de er sjukt gode å være med. Altså, de er sånn skikkelig sånn røde. Altså, de er helt fantastiske, og de, sånn, de varmer godt og alt sånt der. Altså, jeg er sikker på, hadde du kjøpt der i butikken, så hadde det vært sånn der akrylrær. De våttene her, de har faktisk laget selv etter egen oppskrift. Fordi søsteren til samboeren min ville begynne å strikke, så til henne så kjøpte vi da en litt sånn startpakke med det man da trenger. Og så lagde jeg en egen skrift til henne. Og det ble litt sånn kul detalj på våten der. Med da den tommeldetaljen her. Så jeg egentlig veldig fornøyd med den. Så jeg håper ikke jeg kastet oppskriften, fordi jeg lagde en til meg selv også. Men de heter da Martevått, fordi de er da oppkalt etter hun som skulle få det. Så jeg håper hun har laget de våtene her. Jeg håper virkelig også at hun vet at de var spesiallaget til henne. Jeg har jo også testet meg litt på Marius-trenden. Så jeg da prøver meg da på en sånn ensfarget håndbånd. Og da ser du da at det er struktur i strikken som gjør at det da blir Marius-mønstre. Det ble ikke helt vellykka på grunn av garnet, men jeg prøver en gang til, for jeg har lært litt mer etter at jeg strikket den her nå. Den her er fra fjordpressen, så... Og litt løgn innledningsvis, beklager det. Og videre så strikker jeg jo den her. Den også er jo kjempegod over. Det er jo, jeg tror det er 100% ull. Men jeg mener også at det er litt annerledes, men litt usikker. Jeg husker garnene, men det sier jo ikke dere så veldig mye, men uansett. I påska i fjor, det var, sorry, så strikket jeg da påskelåter til meg selv. Og de er da strikket sånn at de er litt sånn pusete. Og de også er helt amazing varme. De er skikkelig sånn pusete. Skikkelig gode, skikkelig varme. De er da i sånn silke og alpaka og masse varme ting. Masse digg. Og til sist så har jeg da favorittsokkene mine. Jeg elsker de her. De strikket jeg i fjor, tror jeg det var. Og det er da de her, sånn skikkelig julesokker, så jeg er ordentlig glad i de. Altså, strikking er ikke noe for bare gamle mennesker, det er også for oss unge mennesker. Så det her ble jo litt sånn to i en dag, nå må vi se frem med strikkegreiene mine. Men jeg håper dere tilgir meg for det, men i alle fall, strikking er kult! Men vet du hva, da vil jeg takke for meg, og så... Fortell meg gjerne litt fun facts om deg, hvis du vil dele det. Og ellers så håper jeg at du har en riktig fin dag videre, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!